Hei. Da skal jeg vise det nye systemet på OneNote-filer. OneNote er som sagt det vi kaller for en ringperm. Og det jeg har prøvd å gjøre, det er å kopiere mye av det samme som på fronter, sånn at det skal være litt sånn gjenkjennbart. Så det første dere gjør, det er at dere går inn da på OneDrive, enten her eller her oppe. Og så klikker dere da på delt med meg. Der ligger det en mappe hos dere som heter Fagsamarbeid Menstad. Klikk på den. Da vil det ligge mange OneNote-filer, altså ringpermer, i de ulike fagene. Så jeg kan gå inn på for eksempel norsk nå. Og det er typisk det her man jobber med ja, undervisningsopplegg, planer og så videre og så videre. Med en gang du har klikket på den, si du er norsklærer da, og det er en ringperm som du skal jobbe mye med, da klikker du på den her, åpne i OneNote. Fordi at det her er online versjon, og den har begrenset funksjonalitet. Så de OneNote, eller de ringpermene du bruker mye, klikk da på åpne i OneNote. Her kommer en advarsel, der tar vi bare tillatt. Og ja, bare klikk på det mest positive som kommer opp. Det som skjer nå, det er at den synkroniserer innholdet i de mappene. Så her ser jeg at det jeg har gjort, jeg har bare lagd, det her er standard for alle far, seksjonsarbeid, og så har jeg delt av i 8., 9. og 10. trinn. Hvis du da skal legge til ulike sider, altså, så klikker du på legg til sider, så kommer de nedover her. Nå er jeg da altså på 8. trinn. Planer, her tenker jeg typisk årsplan og eventuelt periodeplan. Legg merke til her oppe at du har ja, vanlig tekstbehandling. Hvis jeg går på sett inn, så kan jeg sette inn tabell og regneark og så videre og så videre. Så det som skjer her nå, begynner jeg å skrive her nå. Her kommer årsplan 15-16. Sånn. Så legg merke til det symbolet her, da synkroniserer det med en gang. Så det er ikke noe lagre-knapp her. Så hvis jeg lukker den her nå, og så lukker jeg alle andre filer, eller vinduer, og så åpner jeg OneNote her. Hvis ikke den er synlig her, så kan du da bare begynne å skrive OneNote. Nå kom den opp her. Og da vil den legge seg her. Her er mine ringpermer som jeg har åpnet opp. Hvis du vil lukke noen som du ikke bruker så mye for eksempel, så kan du bare høyreklikke og lukk denne notatblokken. Og da fjernes den fra lista. Den lista her kan du godt kalle for en bokhylle med alle ringpermene. Litt i og med at jeg har naturfag, så har jeg gjort litt mer der. Innpå de ulike trinna så har jeg da lagd kapitler, og det er rett og slett bare hentet for fronter. Og her har jeg gjort det enkelt i starten, bare for å komme i gang, så har jeg bare tatt og lagt inn filene. Og da kan du bare ta tak i fila som ligger på PC-en, dra den rett inn, og den vil da legge seg her. Jeg kan selvfølgelig dobbeltklikke på fila, og
inn og redigere og skrive det jeg måtte ønske. For eksempel KD. Og en av merkelig grunn. Så lager jeg den. Og lokker. Så vil den hele tiden være oppdatert da. Så jeg åpner den på nytt nå, og da står den KD. Da kan jeg godt fjerne den igjen. Hvis jeg bare lukker her nå, så får du spørsmål om å lagre. Igjen, den filen her ligger nå oppe i skyen. Årsplanene på 8. Der har jeg valgt å rett og slett ta de filene som jeg fant på fronter. Så har jeg bare tatt og klippt og limt den tabellen inn her. Og da kan du selvfølgelig bare gå inn og skrive og redigere det du måtte ønske. Så det er tanken bak det hele. Det siste jeg skal vise, det er rett og slett... Klikk på OneDrive igjen. Det kan være lurt å ha en snarvei til den mappa her. Så det du gjør da, igjen, den ligger hos dere på delt med meg. Klikk da høyre klikk på mappa. Skal vi se. Ja. Nei, det fikk jeg ikke til. Det viser jeg med en annen video.